Stakkars, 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 lille, store Oslo by. Prøver absolutt alt for å vise verden at den er en verdensby. Men mange blir charmert av en haug med utesteder. Med utenlandske navn og svensker som serverer. Stakkars, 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 stakkars. Stakkars, lille, store Oslo by. Hvor mange skal få lov til å forsøke seg å bygge deg på ny? Man fjerner hus og gater for å ta hensyn til bilismen. Så bygger man parkeringshus og kaller det for Ibsen. Så hvis du er turist, dra heller til Bergen. Eller Jotunheimen. Men jeg må være her. For her er mye som skjer, som ikke skjer der.